ser hvor dårlig jeg er. Det er nærmest døden der, men det er ingen som bryr seg om det. Det suser for øra og svarten for øya trykker i brystet. Og legen er jo helt idioter. Her forleden da, så satt jeg ned på venteværelset til doktoren. Kom og... Jeg har så mye flass. Her forleden så satt jeg ned på venteværelset til doktor Komastun, sånn som jeg ofte gjør hele ettermiddagen. Komastun er min faste lege. Og vet du, da leste jeg i legespalten i et eller annet ukeblad, jeg husker ikke om det var alders eller hjemme, eller hva det var for noe. Vet du, der sto det at du kan få sånn løs drøvel av å drikke mye kaffe. Da kjente jeg med en gang hvor løs min var. Jeg hadde bare aldri tenkt på at jeg kom av kaffen. Og så da jeg kom hjem da, så slo jeg opp i familiens store legebok. Det er en sånn innmari fin bokserie jeg har hjemme hvor det står om alle de sykdommer du kan få, vet du. Den er på over 60 bind. Og der sto det om løs drøvel, så sto det sånn: løs drøvel kan føre til ubalanse i stoffskiftet, som igjen kan føre til fedme, håravfall og nattesvette. Å, se på meg, da. Se så svett jeg er. Med en komastund, den tosken, og bare si jeg skal gå meg en tur i Nordmarka og tenke på noe annet. Ja, det er greit for han å si. Jeg kan ikke gå! Jeg har jo dette benet som jeg driver og har så mye vanskelighet med, og jeg har lest i legespalten i et eller annet ukeblad om at vårt moderne kunstige kosthold, det kan føre til sånne ukontrollerte rykninger i muskulaturen, og Gud vet, kanskje det har gått å brygge på i... Nå kommer det sånn... Du, altså, sånn får jeg! Folk går rett forbi og later som de ikke ser i det hele tatt! Hold nå! Akkurat nå fikk jeg det i øynene! Det øyet mitt, skjønner du, det lever jo helt sitt eget liv. Selv ikke det bryr koma, synes jeg noe om. Slapp av, så går over, sier han, vet du. Kan dere se det? Kan dere se at jeg har blitt helt gul inn på det hvite øyet? Koma, synes jeg at det kommer at jeg spiser såpass mye tabletter som jeg gjør. Langt ifra. Jeg vet hva det kommer av, jeg. Og kommer av den dårlige lufta inn på venteværelset hans. Nei, du. Jeg var så fortvilet over alle lidelsene mine, så jeg så ingen annen utvei enn å dø. Og så hadde jeg lyst til å unne meg en tur til syden først, da. Så jeg meldte meg på noe sånn 14 dager til Kanariøyene. Jeg var veldig spent på hvordan jeg ville gå med trommehinnene mine da, på selve flyturen. Jeg er nemlig født med enormt trange øreganger. Men det gikk fint, for de eksploderte allerede ved Sandvika. Ja, jeg hadde jo ikke noe glede av selve flyturen da, for jeg var jo så kvalm. Der nede så blir jeg rammet av et heteslag og faller død om på flekken. Olle! Oi, jøss, for en oppstandelse det ble. Så eksotisk og spennende. Det var noe annet enn å gå på trynet hjemme på Tonsenhagen. Folk strømma til. De slåss som å hjelpe meg opp. Og han reiselederen, vet du, han var jo så søt og bekymret og fikk meg gå i hui og hast. Den alldeles bedårende spansk lege. Og det eneste den legen spurte meg om var om reiseforsikringen min var i orden. Så satt han i gang og undersøkte hele kroppen min. Vet du, han fant over 26 sykdommer da, som jeg led av. Mange av dem har jeg aldri hørt om engang. Han kunne jo snakke om dyktig lege da. Men det beste der nede ute, det er apotekene. Farmasias. Der er det bare å ta med seg en bæra på seg, gå inn og frotse. Jeg gjorde unna hele jula, men jeg det.
så lykkelig i hele mitt lidelsesfulle liv. Så hvis jeg skulle begynne å kvikne til her hjemme, gjett hvem det er som hiver seg på første fly sydover da.